Ok, Tore, jeg har fått et spørsmål fra en HMS-ansvarlig, og vi skal snakke litt om læringsplattformen, LMS-et, i Educatia. Det er en HMS-ansvarlig som bruker mye tid på besøkende som skal inn på virksomheten, som skal inn på et område hos virksomheten, for å gi den HMS-opplæringen som de er pliktet til å gi før en lastebilsjåfør eller en besøkende kommer inn til bedriften, og skal ferdes på deres område. Kan du si noe om hvordan du kan benytte Educatia sin løsning hvis du ønsker å frigjøre den tiden og ha automatiske kurs eller oppsett som det gjør seg selv i stedet for at du bruker ressurser hver uke, hver dag, hele året på å si det samme? Ja, Erik, det har vi et veldig godt flere praktiske eksempler på. Det ene er Linde Gass, eller tidligere AGA. Alle som har grill vet hva AGA er. De har to anlegg, ett i Mo i Rana og ett på Sysort på Vestlandet. Og de har da mange kontraktører, altså lastebilsjåfører, som henter og frakter gass og propan og alt mulig. Mm. Og de kommer ikke inn på anlegget før de har gjennomført et sikkerhetskurs. Sånn at det vil bli automatisk publisert til de kontraktørene. De har 12 måneders varighet. Som betyr at hvis det kommer en lastebilsjåfør til et anleggende og ikke har gjennomført det, så kommer den ikke inn. For sikkerhet står i høysettet på en sånn type virksomhet. Og så er det andre virksomheter hvor det kanskje ikke er så kritisk, hvor du ønsker at alle besøkende skal registrere seg, lese HMS-rutinene, iføre seg verneutstyr, sånn som for eksempel på Hydro. Og da kan du ha en QR-kode ved resepsjonen, ubemannet, som betyr at du kan bare skanne QR-koden, og så gjennomfører du da den opplæringen som gjør at du får inntreden da i lokalene. Mm. Ja. Så det vil si at hvis jeg er besøkende hos denne virksomheten, så kommer jeg inn i resepsjonen, jeg tar opp telefonen min, jeg skanner en QR-kode, kommer til en registrering, legger inn navnet mitt, gjennomfører den sikkerhetsopplæringen, ja. Så jeg er registrert hos virksomheten, ja. Og da har jeg gjennomført det uten at jeg har brukt ressurser til bedriften, at det er automatisk oppsett. Ja, det er korrekt. Ja.